mykje krike og kroke i Oktadalen, og en lukt kjend i dalføret hadde snøkt gjort å rote seg bort når den på tur, enten det i skogbygden, oppe i Bøverdalen eller i Bråttå. Det var mykje mer vanlig før i tiden, og så gå julbukk, før jul, og i jul, og etter jul, og etter jul, jul, og slike ting. Det var et... Det kan enda til ferne inkan sikkan når jeg ferne om meg, så da tar jeg ikke opp. Kall har sørøvret rota seg over nå. Er dette virkelig en del av adventskalenderen, eller er dette egentlig en bakomfilm som skal synes første dag jul? Vil Sørøvren finne heimat, og i så fall hva tid? Følg meg videre i adventskalenderen.